Hei alle 26.000 følgere her på Kents Kontrapunkt, podcasten som sender direkte her på Facebook, og som gir et lite kontrapunkt til det som står i avisene og i media, fordi ting er ofte litt mer komplisert og sammensatt enn det media har en tendens til å si. Og i dag så er vi her fra Sverige, en liten småby i Sverige, den heter Årjäng, ligger ikke så langt fra Oslo, og vi skal oppsøke de svenske tilstandene. Så som dere ser så har jeg tatt på meg panser og plate og skuddsikker vest og politiet passer på meg og nei. Fordi det er jo dette som er det store paradokset. Når du går i en liten småby i Sverige som dette, hvor er problemet? Hvor er problemet? Avisene og NRK ikke minst har endelig begynt å skrive om såkalte svenske tilstander og voldsbølgen i Sverige. Og man kan få inntrykk av at hvis man bare følger NRK, Aftenposten og TV2, så kan man få inntrykk av at de svenske tilstandene, det har man endelig begynt å skrive om fordi de akkurat har oppstått. Gul buss. Epa-traktor. Det er så gøy. Men det som er problemet med dekningen i NRK og TV2, Aftenposten, VG og Dagbladet, er at de fokuserer da på disse innvandrergjengene, disse svenske gjengene, blant annet dette Foxtrot-systemet som har vært involvert hele tiden. Og siden alle avisene og media endelig har begynt å snakke om de svenske problemene, så får man jo liksom... Da får man liksom inntrykk av at ja, men hvis man bare da får kontroll over disse gjengene, ja, så blir alt bra igjen i Sverige. Nei. Fordi de svenske tilstandene, den svenske voldsbølgen som NRK skriver at Sverige er inne i, den startet ikke for 3 uker siden eller for 2 måneder siden, den startet ikke i fjor. Den startet for 20 år siden, egentlig. Og den har bygget seg veldig jevnt og sikkert opp og opp og opp og opp med mer og mer voldsproblemer, mer og mer utenforskap som de kaller det, mer og mer gangsterislam som noen kaller det, mer og mer innvandrergjenger og stadig flere og stadig økende sosial uro i Sverige. Og det er klart at hvis man bor i en liten by som dette her, så lurer man på liksom, ja, men hvor er problemet? Finns det ikke noe problem? Er det faktisk sånn at hvis vi bare setter inn nok politi mot disse innvandrergjengene, så løser problemet seg? Nei. Og det er jo der man må gi et lite kontrapunkt, fordi Aftenposten og VG og Dagbladet, NRK, de er flinke til å gi deg nyheter. Men de setter aldri nyheten i sammenheng, i dypere sammenheng. De sitter aldri i, de kobler aldri A, B, C, D sammen. De kobler det aldri til historisk utvikling. De forteller deg nyheter revet ut av virkeligheten. Og hvis man bor i en liten by som dette, så får man høre at nå er det satt bomberekord i Stockholm. Så tenker man, ja, men det er jo ikke et problem her. Jo, det er det. Det er et problem over hele Sverige. Fordi det er et politisk system, det er et politisk problem, og det er et systemisk problem. Altså det er ikke bare et enkeltstående problem som har oppstått for seg selv, og som gjelder noen få. Det gjelder hele samfunnet. Og årsaken til dette, det er jo det vi aldri kan snakke om offentlig, og aldri egentlig ha en sivilisert samtale om, og det er innvandringen. Innvandringen i Sverige, den har pågått i veldig mange år. Og da tenker jeg fra fremmedkulturelle land, islamske land, arabiske land, Afrika og så videre. Og den har tatt seg altså helt ekstremt opp de siste årene. Særlig i 2015, da kom det over 1 million nye mennesker til Sverige. De kom fra fattige land, de kom uten pass, de kom uten ID-papirer, og alle slapp inn, og alle fikk bli. Og det er klart at hvis man svever i den troen på at hvis vi bare står med åpne armer, ønsker velkommen og gir disse menneskene
penger, bolig, muligheter. Se, alt er som før i Sverige. Alt er som før. På overflaten. Hvis man gir disse menneskene, disse flyktningene, bare status som flyktninger, selv om de kommer fra land de egentlig ikke har flyktet fra noe som helst, og de reiser på ferie til, hvis vi gir dem åpne armer og nok velvilje og mottagelse, så vil de på en måte tilpasse seg og bli en del av det svenske samfunnet. Men, og dette er jo basert på denne myten om at om integrering, som er et trylleord egentlig, og man skal integreres i det svenske samfunnet, så man får et flerkulturelt samfunn. Hva er egentlig et flerkulturelt samfunn? Vel, hovedtanken bak flerkultur, det er at folk som kommer fra utlandet, de skal altså få dyrke sin kultur med, sammen med oss. De skal ikke integreres, de skal ikke assimileres og bli svenske eller norske. De skal sånn at de tilpasser seg svensk kultur. Nei, de skal respektere deres kultur, og de skal få lov å dyrke den som de vil, som om de var i hjemlandet, som om de var en del. Og da for å berike samfunnet, og gjøre samfunnet mindre rasistisk, og gjøre det mer mangfoldig og sånt noe. Det er hovedtanken bak integrering. Det er bare ett lite problem med det. Og det er at det er en systemisk feil i tanken om integrering. Den ene problemet med integrering er at du skal komme hit fra for eksempel Somalia, eller fra Pakistan, eller fra Afghanistan. Og så skal du få leve med din egen kultur, men under den invitasjonen så ligger det også at men bare den delen av kulturen vi liker. De delene av kulturen din vi ikke liker, de skal vi late som ikke finnes, og vi skal late som du ikke kommer til å dyrke dem her. Men hvordan skal man som innvandrer, forholde seg til et sånt budskap? Ja, du er velkommen, du skal være en av oss, men du skal ikke assimilere deg til svensk, du skal ikke bli svensk, du skal være somalsk og pakistansk, selv om du skal bo her. Og barna dine, de skal oppdras til somalsk og pakistansk kultur og levesett. Selv om de aldri skal bo der, de skal bo her. Og hvorfor det? Fordi barna, de har jo ikke noe forhold til Pakistan eller Somalia da. Hvorfor skal de integreres til pakistansk og somalsk og foreldrenes kultur? Når de egentlig skal bo i Sverige og nyte godt av den svenske friheten, den svenske åpenheten og den svenske ytringsfriheten og friheten til å leve sitt eget liv. Hvorfor det? For å oppnå hva da? Og hvordan forholder man seg til det? Vel, det er jo der man får store problemer internt i innvandrergruppene. Fordi barna selvfølgelig, de går jo på svenske skoler, og de møter svenske pojker og flikker som driver og leker og har kjærester og drikker og har det gøy, i, sånn som man gjør i svensk kultur. Men så de får ikke lov, jentene får ikke lov å få kjærester. Og da må jo foreldrene begynne å stramme inn, sånn at de faktisk holder seg til den kulturen de skal være. Og så dyrker man fram, ikke noe som heter flerkultur, men noe som heter stammekultur. Og stammekultur og flerkultur er akkurat det samme. Men det er bare ett problem med det. Og det er at stammekultur er det vi hadde i Sverige og Norge for 1000 år siden. Det er det som praktiseres i Somalia og Pakistan og land som har ikke en sterk stat, som ikke har et voldsmonopol, som ikke har en sterk styring av hele samfunnet. Og når du da inviterer mennesker til å dyrke stammekultur midt iblant storsamfunnet, ja, så får du altså det vi kaller for utenforskap. Og dette er jo ikke noe som man kan klandre innvandrerne for. Man kan ikke klandre folk for å bli invitert til Sverige og få det de trenger, og så i tillegg da klandre dem for at de skal dyrke sin egen kultur. Hvordan i all verden, hvordan skal man forholde seg til sånn tøv? Altså hvis jeg var pakistaner, så ville jeg sagt at svensker er gærne. Fordi de ber meg komme hit, de ber meg gjøre barna mine til pakistanere, så de kan dyrke pakistansk kultur og bli muslimer. Men
ikke den delen de mister, da skal de være svenske. Så, de, så da blir barna stående i spagat, og dette vet jeg faktisk litt grann om, fordi moren min var faktisk innvandrer. Hun var det. Og selv om New Zealands kultur og norsk kultur ikke er fryktelig like, så skal jeg love deg at selv det var en liten spagat å stå i. Det var det. Og hvordan det er for svensk innvandrerungdom å stå i spagaten mellom det svenske storsamfunnet og flerkulturens stammekultur, ja, det tør jeg rett og slett ikke tenke på hvordan det føles. Men løsningen har alltid vært veldig enkel for de som ønsker denne innvandringen, og de som har ønsket denne innvandringen velkommen. Løsningen er integrering. Og da oppstår et nytt problem, for det er ingen som egentlig kan forklare hva integrering er. Dette er en slags magisk prosess som foregår gjennom man sier et magisk trylleord som er integrering, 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 simsalabim. Og så skal det skje et eller annet med menneskene som kommer hit fra fremmede kulturer, sånn at de på en måte tilpasser seg og blir innvandrere vi liker. Men ikke så likende så at de blir svenske, altså. De skal fortsatt være utlendinger. Og det skal barna deres også. Hvorfor det? For å oppnå hva da? Hva er sluttresultatet av dette? Og dette, disse systemiske problemene, og denne magiske løsningen med integrering, som fortsatt er den eneste løsningen på Sveriges problemer, og Norges problemer, og Tysklands og Belgias og alle andre land som har hatt stor fremmedkulturell innvandring. Løsningen er fortsatt mer penger, mer åpne armer, og selvfølgelig integrering. Simsalabim, du skal gjennom en annen. Det er nesten litt grann som å bli frelst. Det er en sånn magisk, mystisk prosess, hvor du gjennom en magisk, mystisk prosess plutselig kommer og faller på plass i samfunnet på en måte som storsamfunnet liker. Men du skal ikke assimileres, altså. Da blir du for svensk eller for norsk. Det er litt håpløst. Det er et alldeles håpløst sosialt prosjekt. Håpløst. Det var håpløst i utgangspunktet, og det var meningsløst å fortsette med det når problemene begynte å nærme seg. Men i stedet for å ta tak i problemene, så begynte svenskene og svensk politi å ta tak i problemene med dialog. Dialog og dialog og dialog og dialog på lisen. I stedet for å ta tak i de kriminelle nettverkene og de sosiale forskjellene, og ta tak i disse no-go-sonene og denne sosiale kontrollen som ligger i blant annet ekstrem religion, så sa de, nei, men dette kommer til å løse seg. Og i stedet for å sette stopp, og så klø seg hun og finne ut, ja, men hvordan skal vi egentlig gjøre dette? Hva skal egentlig sluttresultatet bli? Så inviterte de bare flere og flere og flere. Og da Syriakrigen kom i 2015, så kom det en moralsk forpliktelse til å si ja til absolutt alt og alle. Ingenting er nok. Det ble aldri nok. Aldri. Vet du hva? Hvis du snakket om nok, så ble du kalt rasist, og du ble kalt høyere ekstrem, og du ble kalt sånn. Men det er klart at det er bare det at når du åpner opp for mennesker fra en krigszone, så er det jo ikke de snilleste og de hyggeligste som kommer. Det er de mest ressurssterke og de tøffeste og barskeste som tør å ta den turen. Ja. Og når de kommer, når de får lov å komme inn i fredelige, rolige land, som er søkkerike og egentlig ansett som et bytte, så er det jo ikke snakk om at de kriminelle elementene som følger med den enorme flyktningstrømmen, det er ikke snakk om at de er interessert i å tilpasse seg eller føre videre det svenske. De vil ha mer av bytte. Og de begynte med en terrorbølge som tok livet av Ebba Åklund, som ble overkjørt av en lastebil av en islamsk terrorist. Og hva var løsningen da for Sverige? Løsningen var mer penger, mer integrering og flere i mer innvandring. Altid mer. Den svenske gruppa Kent, ja, som er faktisk en gruppe jeg har vært for flere konserter med, for jeg liker faktisk den gruppa godt, det er litt paradoksalt. Den svenske gruppa Kent, de sto altså på en stadion foran 10.000 mennesker og fikk alle sammen til å synge «Velkommen, velkommen hit, hvem du enn er, hva du enn er». For å oppnå hva da? Hvorfor det?
Hva skal resultatet av det bli? Altså, tror man, er man virkelig så dum at man tror at hvis man åpner grensene for både snille og slemme, ja, så kommer bare snille? Ja, vi tror det. Og den strømmen av mennesker ble så stor at det ble en skjevfordeling av kjønn i Sverige. Jeg tror det ligger på 110-90 eller noe sånt nå, med antall menn. Fordi det var bare krigføre menn som kom. Men de eneste som ble intervjuet av NRK, det var de få kvinnene og de ytterst få barnefamiliene som var veldig takknemlige. Og det var de sikkert. Og hadde man bare fokusert på det, hadde man sagt ja til innvandring bare av kvinner, så ville antageligvis problemene i Sverige vært langt mindre. Men man må hele tiden stille spørsmålet, jo, men for å oppnå hva da? Hva skal man oppnå med dette? Hva er sluttresultatet? Hvorfor i all verden? Sverige var altså et av de fredeligste, roligste, mest veldrevet og rike samfunnene i verden. Og nå sitter jeg altså i et land som har voldtektsrekorden, og den kom ikke de siste 3 ukene, mine damer og herrer. Og det er ikke Foxtrot som står bak. Det er innvandrermenn som står bak. Sånn er det bare. Og det er dessverre ikke lov å si. De har satt bomberekord. De har satt drapsrekord. Det er også farligere å leve i Sverige enn det er å bo i Somalia. Ja. Og det er jo grunnen til det, er jo at man har trodd at det å åpne armene og si velkommen, det betyr at de som kommer er snille. At de vil samfunnet godt. At de vil være med på et større prosjekt med å bygge et samfunn. Men hvordan i all verden kontrollerer man det? Ja, det gjorde man ikke. Og det skjedde ikke. Fordi det kom beinharde kriminelle elementer som så at Sverige var et bytte. Og det bytte, det lå omtrent på ryggen og sprika med beina og sa kom og ta meg. Kom og ta så mye du vil ha. Og det gjorde de. Og derfor har Foxtrot oppstått. Og det er bare en av gjengene. Det er bare en liten del av problemet. Og det vil ikke media fortelle deg. Og grunnen til at de ikke vil fortelle det, det er selvfølgelig det at hvis det bare var en liten gjeng, hvis det bare var et begrenset innvandrermiljø, så ville jo dette vært lett å løse. For en del år siden så skrev jeg en artikkel som het «Der loven ikke opprettholdes». Hvor jeg sa at hvis vi i vestlige land, der har vi noe som kalles voldsmonopol. Det er en kontrakt mellom myndighetene og borgerne som sier at myndighetene, de forsvarer deg og ditt og din eiendom. Mot at du gir ifra deg muligheten til å bruke makt. Så all makt og all vold, det blir brukt av det er myndighetene som skal håndtere. Og det har jo gjort denne kontrakten, denne samfunnskontrakten mellom borgere og myndigheter. Det er jo det som har gjort Sverige, Norge og Norden og mange europeiske land så utrolig sterke og rike. Fordi borgerne lever i fred med hverandre og vet at staten passer på dem. Politiet passer på dem. Myndighetene passer på dem. I den grad at hvis noe skjer med deg, så har du ikke lov til å bruke vold eller ty til våpen. Det er det politiet som skal gjøre. Men hva skjer når store mengder av innvandrere og nye borgere i et land tar til våpen og begynner med kriminalitet? Fordi de vet at politiet, det driter de. De kjenner ikke denne samfunnskontrakten. Det finnes ikke noe sånn samfunnskontrakt i Pakistan. Dette er klansamfunner, hvor mennesker er inndelt i kvinner og menn. Menn står på toppen. Og menn, de tilfører først og fremst faren sin og bestefaren sin, og de tilhører familien, de tilhører slekta, de tilhører klanen, de tilhører stammen. Dette er stammekulturer. Ja, det er det. Som har et skinn av demokrati over seg og en stat over seg. Men det finnes ikke noe voldsmonopol. Det er fortsatt øye for øye i disse landene. Og når disse menneskene fra slike kulturer kommer hit, og de blir sagt at, ja, men dere skal jo få lov å dyrke deres egen kultur her. Ja, så gjør de det. Så dette er ikke et angrep på innvandrere. Det er ikke det. For innvandrere kan ikke egentlig klandres for at de blir invitert til penger, sosial trygghet,
muligheter for jobb, muligheter for fremtid. Ingen som kan klandre folk for at de sier ja til det. Men man kan klandre politikere for å ikke stoppe alle på grensen og finne ut hvem i helvete de er. Hvem faen er du? Hva gjorde du i gamle landet ditt? For så å finne ut at, nei, jeg har vært terrorist, eller jeg jobber for IS, eller jeg jobber for et mafianettverk, de sorte økser som finnes i Nigeria. Eller da dette Foxtrot-nettverket. Det gjorde aldri myndighetene. Så myndighetene i Sverige gjorde aldri det de var satt til å gjøre, nemlig opprettholde voldsmonopolet og samfunnskontrakten. Vi tar makta og beskytter deg hvis du gir fra deg makta og våpnene dine. Og da jeg skrev artikkelen der loven ikke opprettholdes, så er nemlig poenget mitt at når staten ikke lenger holder sin del av den samfunnskontrakten, så skjer noe innmari farlig. Og det er at folk kan begynne med selvtekt. Og det er ikke sivilisert. Og det er ikke høyre krefter som har skapt dette. Det er ikke innvandrere som har skapt dette problemet. Det er politikere som har skapt dette problemet. Og innvandringsaktivister som har sagt at alle som er imot innvandringen, de er rasister, og de er slemme, og de kan vi hetse og håne. Sverige ble advart i 30 år. Ikke gjør dette. Ikke innfør klansamfunn i nordiske og europeiske ordnede demokratier. Fordi det kommer altså ikke til å fungere. Du kan ikke... I Sverige så trodde man at hvis man bytter ut halve befolkningen og putter inn en ny befolkning i Sverige, da så kommer vi til å bevare det samme Sverige som før. Basert på hva da? Du skal endre alt, og du skal endre befolkningen og det som er oppe i hodet på befolkningen. Og så skal du sitte igjen med det du hadde før. Nei. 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 Vet du, altså det er jo galskap å tro noe sånn. Det er frakoblet virkeligheten. Og det var en gavepakke til de kriminelle nettverkene i utlandet. En gavepakke. De ringte hjem til alle kompisene sine og kom, for her er det penger og cash å hente, og blondiner. Bare kom. Og alle fikk lov å komme. Uten å sjekke hvem de var, eller hva intensjonene deres var. Og det er resultatet man sitter i nå. Fordi problemet med dette er at det går ikke an å rydde opp i det. Man sier, hva er løsningen? Ja, det er mer integrering. Simsalabim, det er mer simsalabim. Det er mer penger. Det er mer dialog. Ja, men det har vært forsøkt i 30-40 år nå. Det virker ikke. Hvordan er verden løsere? Og så er det selvfølgelig enkelte krefter på høyre siden. Vi må sende alle muslimene hjem. Hvorfor det? Hvordan da? På hvilket grunnlag? Altså, det er frakoblet virkeligheten det også. Sorry, men det kommer ikke til å skje. For disse menneskene, de har fått altså statsborgerskap, alle sammen. Både de kriminelle og de snille og ærlige. Og det verste er at de aller, aller fleste av innvandrere, de er faktisk ganske ordentlige mennesker. De er det. Jeg kjenner mange av dem. Jeg ser dem i butikken, og jeg ser dem på treningssenter og sånt, og de gjør ikke noe gærent. De oppfører seg bra. Men det er klart, mange av dem har hodet i hjemlandet. De er her fordi det er lønnsomt, og det er et bra sted å være, og de kan sende penger hjem, enorme summer. Men det er ikke noe gærent i det, fordi de har blitt invitert til det av politikerne. Og de politikerne, de er valgt av svenskene. Du kan ikke sende mennesker som har bodd her i to generasjoner, og hele ungeflokken deres hjem igjen til hjemlandet. Hvordan skal du gjøre det? Vel, det er akkurat der demokratiet bryter sammen. Fordi hvis man skal rydde opp i det svenske problemet her, så kan man ikke gjøre det innenfor demokratiske rammer. Det er ikke mulig. Og det er derfor Sverige nå har begynt å si, ja, nå måste vi kalla inn militæren. Nå skal de bruke militæret mot de kriminelle gjengene og no-go-zonene og disse områdene som styres av kriminelle klaner i Sverige. Og det er mange av disse zonene, og det er farlig å gå der. Men for alle gode besteborgere i Sverige som bor i Årgjeng og i småbyene, så tenker de fortsatt, ja, men hvor er problemet hvis vi bare later som? Og det er det Sverige handler om nå, å late som. Hvis du skrur på TV 2, TV 4, ja, heter det, TV 4,
Og så ser du på programmene der, så det altså bare allsang fra grensen, og bare kritthvite programmer, akkurat som Sverige var i 1990 fortsatt. Men vet dere hva? 20% av Sveriges befolkning utenlandsk. Født i utlandet. Og da vil selvfølgelig de som inviterte alle sammen si, ja, og så da, hvor problemet? Vel, problemet står vi til Knessi, og nå har til og med NRK begynt å fortelle om det. Ikke med å fortelle sammenhengene selvfølgelig, men det et problem. Og selvfølgelig når 20% av utlendingene, når det har gått så fort, så får du også en voldsom vekst i sosiale utgifter, i behov for skoler, i behov for nye boliger, og hvem skal betale det? Vel, de som bodde her fra før. Og det gjør Sverige fattigere og fattigere, mer og mer anspent, også fordi at veldig mange av disse innflytterne til Sverige, disse nye svenske borgerne, de bor jo ikke i byer som dette. Her det fortsatt svensk. Det en og annen utlending her. Det blant annet en indisk restaurant her. Rett bak meg. De bor ikke her. De konsentrerer seg og flokker seg stadig mer, slik at enkelte byer i Sverige nå, og i England, og i Belgia, og snart i Norge, de har et overtall, altså et flertall av utlendinger, som fortsatt forventes å ikke assimilere seg. Som fortsatt, etter 3 generasjoner, forventes at de lærer barna sine at de ikke norske eller svenske, disse barna. Dere pakistanske, og dere somalske. Den kulturen tilhører dere. Fordi mamma og pappa gjorde det, eller bestemor og bestefar gjorde det. Selv om dere aldri skal bo her, og selv om dere ikke skal leve livet vårt, og selv om dere egentlig ikke liker å være i hjemlandet, så skal dere opplæres til en kultur som ikke hører hjemme i det landet. Mens alle vennene dine på skolen, ja, de får følge den svenske kulturen, og ha det gøy, og drekke, og danse, og ha kjærester, og kysse. Ja, det helt fryktelig. Det helt fryktelig. Og hva det NRK gjør når man skal ta tak i disse problemene og snakke om dem? Går de til de moderate, de assimilerte innvandrerne som sier at, vet du hva, nei, unga mine, vet du hva, jeg kommer riktig nok fra Pakistan, men jeg lever som svenske, og unga mine lever etter svensk kultur. Nei, de gjør ikke det. De går til de verste islamistene de bare finner. De mest hijab-kledde, de mest ekstremistiske aktivistene som bare finnes, de får lov å prate på vegne av alle innvandrerne. Hvorfor det? For å oppnå hva da? Det en ting man alltid skal spørre seg hver eneste morgen, for å oppnå hva da? Hva egentlig sluttresultatet? Vel, sluttresultatet akkurat som jeg skrev i der loven ikke opprettholdes. Enten så tar staten tilbake kontrollen, voldsmonopolet, med alle midler, og det ikke lenger mulig innenfor demokratiske rammer i Sverige. Dessverre. Det mulig innenfor Norge. I Norge det mulig. I Sverige det for sent. For da må man begynne å kalle inn militære og bruke militære styrker. Og hvis man ikke gjør det, vel, så kommer det bare til å utvikle seg videre. For når du gir voldsmenn, og du gir mafia makta, så gir jo ikke den fra seg frivillig. De tjener penger på dette. De gjør det bra, de. De vil dette. Altså, tro det eller nei, men kriminelle gjenger har kriminelle inni seg, og de liker kriminalitet. Og som svenskene sier, vi såg det ikke komme, men... Som også sagt, de ble advart mange, mange ganger gjennom 30 år. Ikke gjør det. Og alle de som varslet, de fikk rett. Men dessverre, alle de som varslet ble kalt rasister. Så kanskje det på tide med en offentlig unnskyldning snart? Ja. Det synes jeg. Det på tide med en offentlig unnskyldning fra innvandringspådriverne og aktivistene. Det på tide at dere sier og ser på Dagsrevyen på NRK og sier, vet dere hva? Dere hadde rett. Vi tok feil. Og det hadde vært veldig fint, for da kan man faktisk begynne å gjøre noe med det. Selv om man må rydde opp, og selv om det blir vanskelig. Det vi ikke skal ha noe av, det vi aldri skal ha noe av, det usivilisert oppførsel. Hvor man driver med selvtekt,
hvor man begynner å angripe innvandrere kollektivt, fordi de har skylda for det som foregår. Innvandrerne I Sverige like mye et offer for svensk politikk som det svenskene Det må være tindrende klart. Problemet selvfølgelig at hvordan I alle dager ser man forskjell på terrorister og fredelige mennesker? Hvordan ser man forskjell på ekstremister og fredelige mennesker? Hvordan I all verden ser man forskjell på mafiamedlemmer og klanmedlemmer og fredelige borgere? You can't. Og det, mine damer og herrer, undergraver hele samfunnets tillitssystem, lim I samholdet I samfunnet. Så hvis man ikke gjør noe med det, men jeg tror ikke Sverige kommer til å gjøre noe med det, jeg tror problemene kommer til å bli verre enn Sverige. Og igjen, det burde aldri skjedd. For alle dere som synes dette var fint, så kan dere vipse meg. 763741 eller jeg setter tusen opp pris på alle vipser jeg får. Det veldig, veldig hyggelig av dere. Eller dere må dele. Du skjønner, NRK kommer til å fortsette å fortelle alle I Norge at problemet skyldes kriminelle gjenger, og bare vi får kontroll over dem, da ordner det seg. Det gjør ikke det. Det ordner seg ikke på den måten. Det fordi hele politikken man har drevet med I 30 år, den har en systemfeil. Den dysfunksjonell. Den klarer aldri å oppnå det man drømmer om. Den klarer aldri å skape det resultatet man håper skal finnes. Hvis man overhovedet har forsøkt å finne noe resultat, eller noe sluttresultat. Fordi det virker egentlig bare som innvandring og integrering. Det noe som pågår bare fordi det pågår. Og fordi vi har så mye av det, så må vi ha mer av det. Mer og mer og mer. Akkurat som vindmøller. Det blir aldri nok. Og det eneste planen I år. Så det på tide å få delt sannheten, og få delt faktum, og få delt disse kontrapunktet, at nei, dette skyldes ikke enkeltstående kriminelle gjenger. Dette et systemisk, politisk problem som rammer hele samfunnet sosialt og I samholdsform. Det en blodig trussel mot demokratiet og det fredelige samfunnet som har vært bygget opp gjennom 100 år. Og hvis man ikke gjør noe med det, så kommer problemene til å eskalere. Takk for I dag. Husk å dele.